oppdaget en artig liten feil eksemplar. Det er så beskjedende. Jeg står jo bare og skriver her, og så... Jeg var jo litt overrasket over at den der ga oss et problem, den titlen der. For jeg har jo gjort det her mange ganger før uten at den har blitt ekspandert, og så, ja, nei, kanskje det er greit, og så gikk jeg nå hit, da. Og Chrome er jo snill. Ser dere at de her er farget, og de andre er svarte? Det er selvfølgelig feil vei. Altså, slashen skal jo ikke være den veien der i en avsluttende HTML-tag. Så alle sammen, jeg er mest skyldig her, men dere er også litt skyldige som ikke hylte ut og sa fra at det skulle være sånn. Jeg er ikke helt ferdig med det eksempelet her, for det er jo andre måter vi kan gjøre det her på. Det er jo litt tungvint. Vi har skrevet ekko 900 ganger her, cirka, i hvert fall 5. I forhold til i sted så har jeg bare gjort en liten endring, og det er at titelen på siden har blitt en variabel, som nå heter test. Så skal vi prøve å gjøre det her litt mer lesbart. Og da starter vi med å ta bort alt det graps her. Til å begynne med så blir det jo masse syntaksfeil, men det blir bra etter hvert. Kanskje vi klarer oss med bare én echo statement, det hadde jo vært helt supert. Ok. Skal vi se om vi klarer det her da. Vi kan prøve å forklare etterpå. Vi bør ta bort enda mer da. Skal vi ta den enkle varianten først, da? Vi gjør det. Det der bør gå like bra. Ok, nå ble alt farget av for at jeg gjorde det riktig. Så der er en måte å gjøre det på, i stedet for å ha en hel haug med ekkoer. Så tar du bare en hermetegn i begynnelsen og et hermetegn på slutten, og så skriver du det bare som sammenhengende tekst. Og det, er ikke det litt bedre å lese da? Litt eller annet. Og da kan du jo til og med, hvis du har lyst, så kan du jo bytte ut tabbene med å faktisk skrive inn alle spacene. Det er helt klart å holde på. Så det er veldig vanlig å nøye seg med en ekko. Og det her kan du også gjøre med en variabel. Så det kan vi godt gjøre nå. HTML er lik det der. Hvis vi går hit nå, så får vi ikke noe output, fordi at det eneste som skriptet vårt gjorde, var å tilordne den tekststrengen til variabelen HTML. Enig? Det er ingen echo-statement her, det er ingen print, ingenting. Så det skriptet her, det gjør ingenting, bortsett fra å tilordne variabler. Så kan vi til slutt da, hvis vi har lyst, si echo HTML. Og da virker det igjen. Ok, så det er et alternativ til å skrive en hel haug med ekko-statement nedover, og det pleier, altså jeg gjør en variant av det her. Det å ha masse ekko-linjer nedover, synes jeg er tungvint å lese, men det er nå min mening. En annen variant av det her som dere kanskje vil oppleve, som noen synes er enda mer elegant, det er et Here-dokument, og det kommer fra, jeg vet ikke om det kommer fra Bash, eller hvor det kommer fra, men det er i hvert fall en annen måte å skrive det her på. Vi må jo alltid sjekke om det virker først. Det ser så bra ut. Hva er det som foregår her da? Det er en litt spesiell syntaks. Det som dere ser skjedde nå var at hermetegn i begynnelsen og på slutten forsvant. Vi trenger ikke bruke de lenger. Vi sier fra at det er en tekst som kommer ved å bruke tre mindre enn tegn. Og det er bare en definisjon. Og det er jo en grunn til at det skal være tre, for det er veldig usannsynlig at du skriver tre sånne i noen som helst annen kode. Vanligvis er det bare én du trenger. Her bruker vi tre. Og når den kommer,
så sier han en eneste ting, at all teksten som følger etter nøkkelordet, det nøkkelordet der kan dere bestemme selv. Nå har jeg sagt at det er EOM. Det liker jeg å bruke. End of message. Så fra det nøkkelordet der, helt ned til det nøkkelordet dukker opp igjen, blir behandlet som en tekststreng. Helt ned til dit. Så alt det mellom der er en tekststreng. Ja? Kan du bruke det nøkkelordet til en annen? Du kan ikke referere til det som en variabel. Nei, nei, nøkkelordet er bare for å angi den tekststrengen. Men du ser jo nå at nå tar jeg den tekststrengen og tilordner den til en variabel. Så indirekte kan du bruke, men de nøkkelordene der, det er bare en markør for hvor langt ned skal PHP scanne. Ok, skal vi ta en tredje måte å gjøre det her på? Ja, det må vi jo nesten gjøre. Hva med å avslutte der? Og faktisk skrive... Skal vi se... Noen som husker i farta den flotte knappen for å identifisere sourcen nicely. Da gjør vi det manuelt, inntil jeg... Dere vet at jeg liker å bruke Vim, og der har jeg min besvergelse for å få det der til. Men det her begynner jo å nærme seg det vi har lyst til å ha. Bortsett fra at hvis vi kjører det her nå, så er det jo en feil at det står title der. I stedet for titelen. Og da vet jo dere at her kan vi jo hoppe til POP-modus igjen. Og skrive echo title. Og så er vi tilbake. Det jeg prøver å vise dere er at det er veldig mange måter som fører frem. Og alt er en variant av alt det vi holder på med. Og det jeg til slutt nå ville vise her, det var vel en variant av short tags. Som er sånn vel. Ble det riktig nå? Det ble det. Ser dere den der? Den varianten der er lik echo variabelnavn. Altså. Det skal jo ikke være to title tags i et dokument, men akkurat nå så gjør jeg det for at dere skal se. De er ekvivalente, de der to. Det der er en variant av short tags. Altså den linje 6 der er jo utrolig mye kjappere å lese. Mye mindre å skrive enn linje 7. Og den der tror jeg faktisk er aktivert. Den spesielle varianten, den er aktivert som standard på helt nye versjoner av POP. Så selv om dere ikke har lov til å... Altså, her oppe, så er det strengt forbudt å bruke short tags varianten. Der skal dere skrive POP. Men hvis dere har lyst til å unngå den der POP-ekko-besvergelsen på linje 7, så har jeg hørt et rykte om at i nyere POP-versjoner så er det der faktisk aktivert uansett. Fordi at du sparer så himla mye skriving, det blir så mye lettere å lese. Ok. Ja. Så det var mange måter å skrive det samme på. Vi skal hoppe elegant til casting-eksempelet i boka, bare for at dere har sett det. Dette er et eksempel på at en bruker har fylt inn et skjema og skrevet inn hvor mye han veier. Og så i stedet for å angi hvor mange kilo, så har han skrevet inn teksten 85 kilo. Og det er jo fort gjort. Og validering av input, det kommer vi tilbake til etterpå. Så... Hvis vi bare tar det som han skriver inn og skriver ut, så får vi jo 85 kg og så kilo. Vi kan jo kjøre det her. Og da ser dere at du veier 85 kilo. Og så ser vi at du her er en varedump. Det ser dere når den kommer på den formen der. At til å begynne med så er det en string av lengde 5. Som inneholder tegna 8-5 mellomrom KG. Og så gjør vi en cast. Og da er den etterpå blitt en int. Og hvis du skriver det ut, så får du da, du veier 85 kilo. Så
Så her ser dere varedumpen av i, før den er blitt kastet. Og så gjør vi en kast her, og nå ser dere at jeg sa litt rande feil i sted. Jeg skrev int i stedet for integer. Men det der er måten du kaster, så du tar den variabelen der og gjør noe til integer med å skrive casting på den måten der. Det er vanlig, ikke bruke set type, sånn som det var nevnt så vidt. Og da kan du etterpå få ut akkurat det du vil, at du faktisk veier 85 kilo. Hva skal jeg si? Ja, dette er et eksempel på casting, hvor du altså går fra 85 kg, og så kaster du det til tall 85. Det er jo ikke akkurat sånn jeg liker å operere. Du tar en tekststreng som er fri input, og så håper du at den begynner med et tall, for da vil det gå være vellykka når du kaster den til et tall. Dere må ikke holde på sånn, altså. Seriøst. Det kommer til å knekke brutalt og grundig. Men det funker i alle fall. Så hvis man skriver et tall i begynnelsen og så masse tekst bak, så vil den når du kaster, da, faktisk bare ta tak i den første tallbiten og bruke det. Det er jo ikke robust i det hele tatt. Vi må gjøre skikkelig validering. Og det kan vi gjøre, for vi kan sjekke om det der er en integer med is integer. Og hvis det ikke er en integer, så skriver vi en feilmelding tilbake til brukeren og sier at hei din dust, jeg ville bare vite hvor mange kilo i tall, heltall, du veier. Ellers kan du si det litt vennligere. Men poenget er at vi gjør validering av input i stedet for å drive og kaste i vilden sky, for det går aldri bra. Tenk hvis han hadde skrevet omvendt da, et beløp, 85 kroner eller nok 85. Spørs litt hvordan han er vant til å skrive det, eller dollar, hvor du skriver dollaren foran. Så det her går ikke, men det er et eksempel på casting i alle fall. Så vi skal... Dette eksempelet kan dere få lov til å kjøre selv. Det er fra læreboka, i den kildekoden som han har distribuert, hvor han driver nettopp og gjør det samme. Han driver og sjekker til å begynne med hvilken type er det, hvis du setter det til å være en streng. Her nede så setter den til å være en streng, men hvis du ikke har med hermetegnene, så er det plutselig et heltall. Så den variabelen test, den driver og endrer type hele veien nede der, etter hva du har tilordnet den. Så det her gjør dere i labben etterpå. Og så skal dere skjønne det, ikke sant? Dere skal skjønne hva som foregår. Men poenget i hvert fall, vi deklarerer ingen type i POP, den bare switcher etter hva vi tilordner av verdi. Ja, så nå har vi jo, vi har gjort alt det her, vi har lest og vi har endret datatypen, men det eneste vi ikke har gjort er å sjekke om en variabel finnes fra før. Altså, og da har vi tre valg. Vi har empty, vi har isSet, og så kan vi til slutt, for å tømme en variabel, bruke unSet. Så egentlig så, kanskje jeg skal gjøre sånn. Det der er de to måtene vi sjekker om en variabel har en verdi. Den første, den er... hva skal jeg si, enklere å bruke. Den vil gi, altså en variabel er tom hvis den ikke er satt, hvis den er null, hvis den er false, og hvis den er en tomme streng. Legger dere merke til at det er mange tilfeller der som faktisk er en verdi, men det blir tolket som empty. Så empty er veldig hendig hvis du faktisk vil sjekke alle de tilfellene i en go og bare bli ferdig med det. Men hvis du er fornøyd med at variabelen din er null, eller at det faktisk er helt i orden at variabelen din er en tomme tekststreng, så må dere bruke isSet. Og når dere jobber med arrays, altså matriser, eller hva man vil kalle det, assosiative matriser som vi kommer til, så er den vanligste feilen i POP å glemme å sjekke om en variabel, altså en verdi, er satt i arrayet ditt. Så det her å bruke isSet, er faktisk veldig sentralt, hvis ikke du skriver perfekt kode. Så isSet kommer til å bruke masse. Og så bruker vi empty en del, fordi at hvis noe er tomt, så kan det tenke seg at vi ikke skal gjøre noe.
Vi er ikke så opptatt om, det kan gå til variabelen, kan tenke seg at den ikke er satt, eller om den er null. Vi bryr oss ikke, vi skal bare ikke gjøre noe som helst. Så, ja. Det er egentlig ikke noe vits å gi noen eksempler på det. Det tar dere ned i labben, bare prøv. Og bruk med empty og iset, og se forskjellen på hvordan det oppfører seg. Tilordning, det har vi jo sett, med likhetstegn, funket som bare det. Vi har sett hvordan vi slår sammen tekststrenger, med punktum, ikke sant? Vi kan jo vise en annen variant, som noen liker. Nei, jeg har egentlig aldri sett mange bruke det, men noen gjør noe likevel. Skal vi ta den der, output. Den der varianten der, skal vi se, skal vi gjøre den til en echo. Det er jo et eksempel på tekstsammenslåing, hvor du slår sammen teksten hallo, den første biten, så slår du den sammen med variabelen navn, som er en streng. Og hvis det ikke hadde vært en streng, så hadde, hadde den blitt konvertert til en streng, med den strengen der. Og det her kan du kunne selvfølgelig, som jeg viste i sted sikkert, bare gjort sånn. Tekst er lik, og så kunne du heller sagt echo tekst etterpå. Ikke sant? Det er akkurat det samme. Det jeg skulle frem til er at det finnes en kortform av det her, som noen liker å bruke med echo, hvor du i stedet for punktum imellom bruker komma. Og det er en spesiell egenskap ved Echo, at hvis du setter komma mellom en hel haug med tekststrenger, så vil den bare sprinte de ut. Men jeg vet ikke helt hva du oppnår ved å bytte ut et punktum med et komma, men sånn er det nå i hvert fall, det kan du gjøre. Så det er et spesial eksempel på hvordan du kan slå sammen strenger når du skal skrive det ut. Ja, ellers så er det ikke noe mer til det. Bare husk på at punktummen har den rollen. Og dere kan godt lære dere å skrive det på den måten der, at dere har et mellomrom foran og et mellomrom bak. Dere vil oppdage hvis dere blir med i noen prosjekter på nettet, så er det det som er kravet. Du skriver det ikke sånn som det der, for det blir så innmari vanskelig å lese. Selv om du sparer da hele fire tegn, så er det mange som synes det er vanskelig å få med seg at det faktisk er et punktum imellom det som slår det sammen. Så det kan være greit. Hvis vi skal tilordne regne med tall, så bruker vi bare pluss. Det er ikke noe spesielt med det. Så A pluss B med plusstegn, da får du et nytt tall som du kan tilordne til C for eksempel. Og hvis du da tar og legger sammen et heltall med et flyttall, så vil den selvfølgelig konvertere resultatet til et flyttall for deg. Så du trenger ikke tenke her, sånn som du gjør i en andre språk, på hva du driver og legger sammen. Hvis du prøver å legge sammen en tekststreng som ikke er et tall, det er da det begynner å bli morsomt. Hva får vi da? Jeg får sannsynligvis ikke noen feilmelding, da prøver han å gjøre om den tekststrengen til et tall. Vi prøver det i labben etterpå, de som synes det er artig. Altså hvis du tar en variabel B som er lik 2, og en variabel C som er lik hans, og legger sammen de to, hva får du da? Du får i hvert fall ikke syntaksfeil, for det synes de er helt supert i PHP, og slå sammen hva som helst. Så det må dere prøve. Jeg husker ikke i farta hva det blir, så det er ikke så nøye. Vi må bare ikke gjøre sånne feil. Det er vårt ansvar som PHP-programmerere. Sammenligne litt. Ja. Slå sammen litt tall og sånn. Ja. Jeg orker ikke skrive noe eget eksempel. Det er fra boka. Hvor mange minutter og sekunder er 197 sekunder? Jo, du vet at det er 60 sekunder i et minutt. Ikke sant? Så da vet du at en gjetning på antall minutter, det er et sekunder delt på 60. Så da får du 3, et eller annet. Og så
så må du få det til å bli et heltall, da, for at det er jo 3 minutter vi er ute etter. Og da kan du enten begynne å bruke matematiske funksjoner, floor, som vil runde ned, eller så kan du bare ta og kaste det. Og her ser du at han også har skrevet int. Jeg kan jo sjekke om koden virker, og det gjør den faktisk. Så tydeligvis så virker både integer og int for casting. Det er ikke så nøy. Men som sagt, her kunne dere brukt floor for å runde ned, så får dere 3. Og så er det da å finne ut hvor mange sekunder er til overs. Og der er det 2 måter. Det ene er liksom matematikermåten å gjøre det på. Bruke modulo-funksjonen og se hva er resten når vi driver og deler på 60. Og da ser du at når du har delt 3 ganger, så har du en rest på 17. Og det er helt greit, men det er jo, altså, må man gjøre det så himla kryptisk? Blir jo litt sånn av og til litt irritert. Altså, må man ha doktorgrad i matematikk for å få den til? Sekunder minus antall minutter ganger 60 må vel gi akkurat det samme, er du ikke enig? Gange 60. Så, ikke sant? Vi har funnet ut at det er 3 minutter gange 60, det blir 180. Minus 197. Så de her to gir det samme resultatet. Den ene er riktig og kortere, den andre er enklere å skjønne, synes jeg. Og nok en gang, test i laben. Poenget er bare at du har funnet ut at det er 3 minutter, hvor mange sekunder er det til overs? Så vi kan jo... Vi kan jo kjøre den bare for moros skyld. Det så ut som det gikk veldig bra, det. Selv om jeg brukte ikke modulo. Og det er forresten en viktig ting med PHP. Det er 3 minutter og 17 sekunder nå. Ja, her ja. Det er den siste tilordningen som gjelder. Okay, det er helt åpenbart, men bare så det er sagt. Her er først regnet ut at det er 17 med modulo-operatoren. Og så regner jeg etterpå at det er 17 med vanlig ganging og trekke fra. Det er det siste som gjelder. Altid. Så hvis du hadde hatt massevis av tilordninger her ute... Altså, ok. To state obvious. Hvis jeg nå sier... Rest er lik 2037 her. Så vil den verdien bli overskrevet av neste linje. Og det er sånn som det er i alle språk. Men det her er jo veldig fort gjort å gå feil, ikke sant? Hvis man ikke følger med. Men det er ikke noe spesielt for PHP det der. Hva viser det eksempelet her? Jo, at PHP har alle de vanlige matematiske funksjonene. Og hvis du vil, så kan du på serveren din, så er sannsynligvis matematikkbiblioteket slått på, så du kan få kosinus og sinus og tangens og logaritmer og alt det du trenger. Men de vanlige aritmetiske operasjonene er selvfølgelig på plass. Pluss og minus og gange og dele og modulo. Så det er rett frem. Sammenligning. Hva har vi der? Ja. Vi har lik. Ikke sant? Da sammenligner vi om noe to ting er like. Og da er det blir artig med PHP. For da bryr den seg ikke om type. Så hvis du... sammenligner en tekststreng med et tall, så vil den prøve å konvertere tekststrengen til et tall eller omvendt. Og så her er det mye mulighet for å gjøre feil, derfor så har PHP den der, som betyr typelikhet i tillegg til at de er identisk. Ikke sant? Det er 2 variabler som har samme verdi og samme type. Og det der bruker vi som regel når vi skal sammenligne false og null. Sånn. For eksempel hvis en variabel sier at i posisjon 0 så er det en et eller annet, og så skal du sammenligne det med noe er usant, da må du bruke den her for å sjekke type ulikhet, eller likhet da. Ikke lik. Ja. Den varianten har du også som... den der, hvor du krever at også typen er ulik. Så to variabler som har samme verdi, men er forskjellig type, vil være ulike hvis du bruker den. Den trenger vi av og til. Det som er flott da med PHP, siden det ikke er
typebasert, er at du trenger ikke én sammenligningsoperator for tall og én for tekst. Vi bruker den samme hele tiden. Nå skal jeg gjøre sånn, og så skal vi forenkle det litt og forholde oss til det der. Men nå vet dere at det finnes operatorer for et sammenlignet type. Så har vi alle de her mindre enn, større enn, og større enn, og er lik, og alt det vi ønsker. Og så har vi not, som endrer resultatet. And that's it. Så hvis vi skal gjøre ett lite eksempel her, if antall minutter er større enn 3, echo større enn 3, hæ? Det var fantastisk. Og så kom den ikke. Ja, den var jo ikke større enn 3, var den. Det var 3 akkurat. Så det var jo veldig bra. Da må vi gå tilbake og endre den. Der har vi den. Større eller lik, da. Ja. Da burde jeg kanskje endre teksten nå, for den er jo ikke større enn 3. Men uansett. Poenget er at du bruker de her operatorene akkurat sånn som du er vant til i andre språk. Det er én feil som er fort gjort å gjøre, og den skal jeg vise dere nå. Så nå skal jeg gjøre den feilen, faktisk. Jeg skal ta en flytter den testen hit, ja. Skal vi gjøre sånn, kanskje. Skal vi kjøre den der, bare for moro skyld? Ser dere noe rart? Det er plutselig 2 minutter. Hva faen foregår? Dette er en veldig, veldig vanlig feil. Og PHP klager jo ikke. Den synes jo at dette er jo helt supert. Det kunne jo ikke bli bedre, synes den. Og det er den der. Ser dere det? At det der er ikke en sammenligningsoperator. Der står det bare ett likhetstegn. I hvert fall hvis jeg tar bort musa og går ned sånn, så ser dere det. Det står antall minutter er lik 2. Og det synes den er helt supert. Og det her må dere være klare ved. Det er en del programmerere som gjør det her med vilje. Altså, de gjør tilordninger enten i kall til funksjoner eller if-tester for å spare ei linje, så gjør de sånne ting som det der. Med vilje, da. Men her er det jo selvfølgelig åpenbart en feil. Altså, det skulle jo vært sånn, og så burde det selvfølgelig stå 2 der, da. Men ok, bare for å si at det er 2. Hvis vi nå kjører det på nytt, så får vi ikke den feilen der. For da er det en vanlig test. Det er ikke en tilordning. Og da kommer boka med et tips som jeg synes er veldig bra, samtidig veldig unaturlig for meg. I stedet for å si at hvis antall minutter er lik 2, så sier du tallet først. Hvis 2 er lik antall minutter, og da ser dere allerede at Eclipse sier fra at det her går. Dette går ikke. Du ser den røde markøren borte. Og da blir den selvfølgelig, hvis dere kjører denne koden, så får dere en syntaksfeil, og tjo hei. Og du skjønner at det må være sånn. Men for meg så blir det her veldig baklengs. Å si at hvis 2 er lik variabelen min. Men det løser akkurat det problemet der da. Så boka insisterer på å skrive det sånn. Jeg synes det er helt bakvendt, og jeg passer heller på at jeg bruker 2 likhetstegn når det skal være 2 likhetstegn. Da skal vi se på konstanter. Du kan, hvis du skal operere med
en variabel som er global, da, uten å si at den skal være global, så kan du definere konstanter. Det er poenget med de. Hvis ikke, så kunne du bare brukt en variabel. Det som er med de konstantene, er at du bruker ikke dollartegn på de. De er rett og slett identifisert ved en tekst streng. Så når du skal bruke de, så sier du bare define, sånn som dere ser her. Og da skjønner dere at her definerer du konstanten moms til å være tallet 24. Når du skal bruke den senere, som dere ser lenger nede her, så skriver du bare moms. Uten dollartegn, uten noe som helst. Og det her er som sagt et nyttig alternativ til globale variabler, og vi bruker det en del til sånne type ting. Til ting som faktisk er konstant. Til å definere tilstanden for koden vår, og alt mulig rart. Nå tenkte jeg at jeg skulle introdusere en feil her. Med vilje, da. At nå skriver jeg moms. Ja, det er jo sånn som skjer. Og da ser dere at POP, den ingen fatal feil. Det der er helt i orden for POP sin del. Og hvis dere ikke har slått på visning av feil, så vil koden din kjøre som ingenting har skjedd. Og bare ta det her moms-eksempelet. Hvis du driver en bedrift da, og skal legge til 24% moms, og så glemmer du å gjøre det, fordi at du har skrevet, husk på at det er en skrivefeil, altså jeg skrev en S for mye her, og du ikke får de her feilmeldingene, så ja, går det helt supert her. Bare at du glemmer å kreve inn moms. Så derfor, når du utvikler kode, altså på en utviklingsserver eller i hele det kurset her, så skal dere ha på display errors, sånn som dere får det på skjermen. Og dere skal også ha error level, sånn at dere får med notices. For det her er altså ingen, det er ikke noe feil i POP sine øyne. De bare advarer oss om at den der konstanten som du prøvde å bruke, den er ikke definert enda, men det er helt i orden for oss at du bruker den. Og det her skjer veldig ofte, fordi at vi skriver feil. Masse gode eksempler på kode som har feilet på grunn av det her. Ja, var det noe mer spennende å si her? Logiske operatorer. Ja, vi hadde jo en i stad her. Jeg stoppet jo litt. Jeg skrev, dere fikk kanskje med dere at jeg skrev not. Det er jo en logisk operator hvor du skifter resultatet. Vi har jo selvfølgelig og eller, ikke sant? Ja. Vi prøver igjen da. Så og. Åja, den liker ikke den ogen. Ikke den heller. Da gjør vi det, klips. Det er helt i orden, det. Så hvis du skulle ha sammenlignet det med, tatt med en betingelse til, så er det selvfølgelig to og-tegn. Hvis du skulle ha et eller, så er det de der to. To vertikale strekker. Og så må dere huske på da at det er greit å bruke parenteser, sånn som dere vet hvilke ting som blir gjort samtidig. Alle de her operatorene har jo prioritet, så hvis dere er innmari gode på det her, så vet dere det at den testen der borte ble gjort før det der, men jeg liker å være helt sikker, så jeg setter en parentes rundt den testen der, og så kommer det eller en eller annen ny test, at 3 er større enn antall minutter. Det blir jo en veldig artig test da. Poenget er bare at dere trenger ikke drive å sette på de parentesene her. Det er prioritet her som ville gjort at det gikk. Men det er himla mye lurer å bare spandere to ekstra parenteser. Så jeg prøver å skrive så lett kode som mulig. For at vi skal ikke bruke tid på å skjønne hva koden gjør, og vi skal ikke gjøre feil. Så det skal jeg prøve gjennom kurset og vise dere. Ja, ja, ja. Var det noe mer spennende da? Nei. Så er det noe
nå har vi vært innom det her med operatorens rekkefølge. Spander bare noen parenteser der, så er dere sikker. Sammen når dere regner med tall, så vet dere at ganging har høyere prioritet enn pluss og minus. Husker dere kanskje. Men det er helt i orden å bare slenge noen parenteser. Vi har sagt en god del om tekststrenger. Så nå er det egentlig bare to ting igjen å si her. Det er å øke og redusere verdier. Og der er det noen triks i PHP som dere skal kjenne til. Og så det om hurtigere i kode. Konstanter har vi allerede nevnt. Så her er vi nesten i mål. Så vi skal ta et lite skript. Bittelite skript og øke og minke verdier her. Da kan vi gjøre det nede her da. Teste litt. Nei, kanskje jeg allerede har gjort det. Nei, vi kan ta og begynne litt rolig da. Numbers. Så hvis a er lik 1, og hvis dere vil legge til 2, så kan dere skrive a er lik a pluss 2. Ikke sant? Ikke så veldig stor overraskelse der. Men dere kunne også ha skrevet a sånn, hvis dere vil. Da har dere jo spart veldig mye, og spart å gjenta A en gang. Ikke sant? Hvor mye er det å tjene på det? Nei, ikke så veldig mye. Det er noen eksempler hvor det der er nyttig, og det handler om ikke-tall. Jeg skal bare vise det. Hvis du har en tekst som er lik hei, og så har du lyst til å legge til hans, da, overraskende. Da kan du skrive tekst er lik tekst punktum hans, sånn. Og da ser du at hvis denne variabelen tekst hadde et enda lengre variabel langt, så blir det litt mye å skrive. Så da har du tilsvarende som for plussinga, at du kan skrive denne sammenslåingsoperasjonen foran likhetstegnet. Og da vil den tekststrengen som du har legges til den forrige. Dette er faktisk veldig vanlig. Og den eneste måten å bli sånn trygg på det her, det er å bruke det litt. Det var for så vidt en digresjon. La oss komme tilbake til tallene. Hvis du skal øke med 1, da, så er det der den kjappeste måten å gjøre det på. Og den er veldig mye brukt. I stedet for å skrive... Alternativet er jo å skrive sånn, pluss 1. Det er såpass mye kjent at det liker vi. Vi kan også si a minus minus, som har samme effekt. Så det her fungerer helt supert. Men så er det jo at PHP, nei, de var ikke helt fornøyde her. Vi må ha enda mer. Vi må ha pluss pluss a, og minus minus a. Det er noe det begynner å bli gøy, da. Så hva er forskjellen med når du har plussene foran og plussene bak? Det er rett og slett når du gjør økninga. Og det var det jeg viste dere i stad, hvor du kunne gjøre en tilordning i en if-test. Eller du kan gjøre det samme i et funksjonskall. Da kan du velge å gjøre den tilordninga i funksjonskallet. Enten før funksjonen blir kalt. Det er når plussene er foran, eller hvis du har plussene etter, så er det etter det blir kalt. Og det her er det da noen programmerere som synes det er kjempepraktisk å bruke. Det er et eksempel i boka som viser hvor vanskelig det kan være å skjønne. Jeg har lagd meg, jeg satt og putlet litt i dag, og tenkte, ja, ja, kanskje vi skal se. La oss se på den koden her. Her starter vi med a er lik 11. Og så skriver jeg ut en linje hvor jeg bare skriver ut at det første er jo statisk, så jeg skriver ut verdien av A. Og så har jeg en print. Den linjen der, linje 15. Hva tror du blir skrevet ut? 11 eller 12. Det er de to valgene dere har, ikke sant?
Før du kom til den linja, så var A like 11. Ja, det var noen som trodde 12. Og ja, det blir 12. Så tilordninga skjer før... Eller, for å si det sånn, det er den... Det som skjer er at den skriver ut 12, og samtidig tilordner 12 til A. Så det var kanskje ikke så vanskelig. Så bare for å bekrefte det, så vil dere se at jeg skriver ut 12 der. Så kommer det neste da. Der tar jeg og øker A med 1. Så A var 12. Hva kommer ut der på linje 8? 12. Det kommer ut... Nei, der kommer det ut 13, tror jeg. Fordi at de to plussene står foran. Så du øker verdien før du gjør funksjonskallet. Så vi skal teste altså, men jeg tror jeg ønsker rett her at jeg får ut en toller. Men i linje etterpå, da vil det stå 13, fordi at vi har jo faktisk økt A med 2. Så nå har vi kommet til at A er 13 her nede. Så på linje 11 så er A 13, og der får du da ut 13. Og så blir den økt etterpå. Og det er klart, det eksempelet her er bare tull. Vi må nå kjøre da likevel, men... Så vi ser, vi starter med at A er lik 11, og så tilordner vi 12, og da får vi 12. Og så skriver vi ut 13, fordi at vi gjør plussene før vi kaller funksjonen. Og så i den siste eksempelet, så skriver vi ut 13, men A er faktisk blitt 14, fordi at vi tilordner økningen etterpå. Men her går det også an å kose seg med på laben. Men altså, grunnen til at jeg gidder å si det her, er ikke fordi at jeg ønsker at dere skal skrive sånn type kode, men det er mange som gjør det, så dere må skjønne hva som foregår. Så det er en vesensforskjell om du gjør implementeringen før, for da vil den ha effekt i funksjonskallet, eller hvis du gjør det etter, sånn som i linje 11. Men altså, alternativet til å skrive så kryptisk kode, er jo selvfølgelig bare å skrive A++ på linja før, og så bare print A. For da vet du hva som skjer, men det er noen programmerere som liker å spare ei kodelinje ved å slå det ihop. Og det er ikke meg. Det skal dere slippe å se. Jeg vil ikke se sånn kode, men det er mye av det der ute. For du sparer jo en hel linje. Nå har jeg brukt en linje til, det er jo helt forkastelig. Dette skal jo selvfølgelig ikke skrives ut, så jeg skjønner ikke hva de tenker på. Så skriv enkel kode, ikke hold på sånn. Men det kan jo være greit å skjønne hva det er. Og det siste vi skulle si nå, da er jeg 2 minutter igjen, og det passer veldig bra, det er noe om rask kode. Og det her... har bare noe å si hvis du driver et kjempestort nettsted. Vi kan gå til den her. Og så gjør vi sånn. Igjen, og så gjør vi sånn. Så bare tar vi bort det der. Og sånn. Hvilken linje er mest effektiv av linje 4 og 5? Her skal vi ta den en gang uten variabel først. Skal vi ta den med etterpå, så blir det kanskje enda tydeligere. Vi bare sier hallo. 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 Så hvilken kjører fortest i POP-tolkeren? Og hvorfor? Det er et bra spørsmål på eksamen. Kanskje jeg må ta med det. Ja. Den øverste. Den kjører øverste, altså linje 4 kjører fortest, fordi? Den kompilerer kun den linjen. Ja, jo, nei, ja, men du må være litt mer presis hvis du skal få høy utdeling på eksamen. Hva er forskjellen på apostrofen og hermetegnet, husker dere det? Hermetegnet tok hele PHP-koden, mens... Ja, da, du skjønner det nok litt upresis. Altså, når det er hermetegn, så blir tekststrengen tolka. Det blir sjekket om det er noen spesialtegn inni der, det blir sjekket om det er noen variabler, og så skriver den ut. Og det tar tid. Men vi vet at når det er en apostrof eller en single quote, da skal den skrives ut akkurat som den er. Så det er ingen jobb for POP, det er bare ekko rett ut. Ingen tenking i det hele tatt.
Så når du skriver med hermetegn på en tekststreng som faktisk ikke har variabler eller spesialtegn, så er det bortkastet, for da vil P og P lete gjennom strengen din også, se er det variabler der, er det spesialtegn, og så eventuelt gjøre noe med det. Så her skal dere helt klart bruke linje 4. Supert. Neste da. Det er jo det samme der, at det faktisk er bedre å bruke linje 6 enn linje 7, fordi at den består av en tekststreng som ikke trengs å tolkes, en variabel som bare er en variabel, så den er ikke noe mer å gjøre med, og så en ny tekststreng som slipper å tolkes. Og i det tilfellet der, så er det da faktisk sånn at du kan spare enda litt mer ved å bruke komma imellom, for da slår han det ikke sammen og bare skriver det ut. Så hvem er det som bryr seg om det her? Jo, det er Facebook. Ingen andre. Bare sånn som det er sagt. Den her typen optimering er det ingen andre enn de aller største aktørene i verden som gjør. Dere skal aldri bry dere om det. Men det er i hvert fall et faktum, og dere vil, når dere vil google, så vil det være diskusjoner om skal vi bruke single quotes eller hermetegn, og så får du svar at de har testet med 100 000 tekststrenger og funnet at de sparte 10 millisekunder. Ok. Det er ingen av oss som har 100 000 echo statements, uansett i koden vår, selv om det er 10 000 linjer. Så la oss slutte der, og så ses vi nede i labben kvart over. Og da, altså det er jo ikke noen obligatorisk oppgave enda, den kommer når det er ferdig med kapitel 3. Men det er mange ting å leke seg med, og forhåpentligvis en del ting dere kan spørre meg om, og hvis dere ikke har noe å spørre om, så ja, kan dere ta utvidet lønn selv. Lese på et annet fag eller etter annet.